Sov for helvete. Kattene døser med ungene, lammet med mor, mild og grå. Du ligger så deilig i sengen, min venn. Sov for helvete, nå. Byen er mørk og helt stille. Valene luller i havet det blå. Jeg leser én siste bok, skatt, hvis du sovner for helvete, nå. Ørnenes flukt har tatt pause. Det samme har dyrs jakt og rov. Du er ikke tørst, det er piss, ikke lyv. Legg deg for helvete, sov. Vinden hvisker i gresset. Musen lager et rede av strå. 40 fordømte minutter har gått. Kan du for helvete sove nå? Barnehagebarna sover for lengst. Frosken har gjort sine hopp. På do, ikke faen. Drømmeland er neste stopp. Hubroen letter fra grenen. Bevegelsen dens er brå. Et glødende sinne eter meg opp. Sov for helvete, nå. Løvene ligger og snorker, mette og myke og grove. Du klarer jo all mulig annen drit. Hvorfor helvete kan du ikke sove? Frøene slumrer i jorda. Bonden er ferdig å så. Ingen fler spørsmål, seansen er over. Et jævla godt råd, sove nå. Tigeren dormer i jungelens ly. Spurven har, nei, det der er ikke lov. Drit i den bamsen, jeg henter ikke en dritt. Lukk øynene, skjerp deg, sov. Blomstene hviler på engen, og oppe på fjellets platå. Mitt liv er en vits, jeg suger som far. Vær snill og sov, for helvete, nå. Madagaskars pangoliner tar kvelden. Jeg griner, i ferd med å bikke. Ok, samme faen, jeg henter litt melk. Du sover jo uansett ikke. Dette rommet er alt jeg kan huske. Billige møbler, trist som en grav. Du vinner, du rømmer, du løper av gårde. Jeg dupper for helvete av. Jeg våkner, uggen og urven. Dine øyne er lukket. Ha! Med kryssede fingre sniker jeg ut. Takke faen, halve fucking luja. Endelig starter vi filmen. Popcorn i mikroen. Pling! Helvete, satan, du tuller. Tilbake i seng, unge. Spring!